pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hjertelig velkommen til episode 8 av podcasten Pedagogisk intelligens. Denne gangen har jeg også med meg Kristoffer Thomsen. Velkommen, Kristoffer. Takk skal du ha, takk skal du ha. Hyggelig å være her. Du jobber fremdeles hos Microsoft. Det korrekt, inntil videre, stemmer det. Ja. I forrige episode så snakket du og jeg om hvordan det jeg kaller ChatGPT, det du kaller chat, nå blir integrert i søkemotoren Bing. I denne episoden så tenkte jeg at vi skal gå og titte på hvilke andre verktøy i Microsoft 365 som benytter i dag eller kommer til å benytte kunstig intelligens. Og jeg var heller ikke klar over at det nye tittelen nå var Microsoft 365. Jeg er vanlig med å kalle det Office 365, men det fortalte du meg, Kristoffer, at det utdatert. Ja, det stemmer. Nå det Microsoft 365, og det handler om på en måte helheten av plattformen og hvordan disse underliggende teknologiene bygger under hele plattformen på mange måter. Da. Så det og for dere som ikke så nerde engang, så skjønner hva Office 365 så det et typ sånn Word, Excel, PowerPoint, Outlook, OneDrive og så videre. Hva ville du brukt flere titler videre her nå? Hjelpes meg. Der ville jeg brukt sikkerhetsporteføljen, jeg ville brukt Azure, jeg ville brukt Dynamics, jeg ville brukt Power Platform. Ja, ikke sant? Ja, det var mye nerdepreik. Ja, det mye nerd nå, altså. Nå ja. Går vi tilbake her. Wow. Ja. Microsoft 365, Word. Ja. Ja, hvis vi skal begynne med Word, da, kommer vi til å få noe kunstig intelligens inn i Word? Det veldig gøy at du spør, for at egentlig så har du veldig mye kunstig intelligens i Word fra før, og det har på en måte kommet sånn snikende og enkelt og greit. Tenk på for eksempel oversetting, eller diktering, eller grammatikk. Og alle disse tingene har kommet, men vi kommer til å få mye mer av det. Typisk en sånn en slags form for lærer, en coach, en trener som kommer ved siden av og foreslår «Hei, vil du ha ingress?» sånn og sånn. Husker du den der klippig-greia? Nå er vi tilbake til nerden her da. En sånn liten assistent som på en måte prøver å komme med noen forslag i ny og ned. Og da det jo den hellige på en måte silverliningen, hvis det finnes på norsk. Hvor pågående skal denne assistenten være i Word? Det det vi på en måte driver og finner ut av nå med disse beta-programmene rundt omkring. Men ja, det er mye gøy her nå. Den assistenten, den vil blant annet bli chat eller chat-GPT da. Akkurat som du har synonymolista, så kan du merke en del av teksten sannsynligvis og spørre chat-GPT. Formuler dette på en annen måte, eller gjør den mer positiv, eller knytt denne til fire andre artikler der ute, og så videre. Og når du tenker på hvordan søk i dag fungerer i Word, da, øverst har du sånn søk på sånn hjelpefunksjoner, og hvor finner du ditt og datt, det søket der, det vil jo bli influert mye mer med denne type teknologi som ligger bak der, så du kan spørre den om mer konkrete ting, hvor den tar utgangspunkt i det dokumentet du allerede skriver, for eksempel. Det blir veldig, veldig interessant å se hvordan den kommer til å bli, rett og slett. Og jeg som må tenke helhetlig i forhold til elever og studenters bruk av digitale verktøy, så det jo en annen viktig glad budskap her. Hvis jeg vet, så heter det Learning Accelerator akkurat nå, forferdelig på norsk. Men den Learning Accelerator, den skal være med oss litt rundt omkring inne i forskjellige programvarer, hvis jeg har forstått riktig. Det helt korrekt. Vi har jo hørt om denne engasjerende leser og lesefremdrift, som to av de verktøyene som på en måte har kommet lengst innenfor dette. Men denne på en måte lesefremdriftsversjonen, som tar alt dette og gjør det sammen på en måte, den vil komme i flere fasonger og i flere typer verktøy der ute. For eksempel i PowerPoint da, så har du denne PowerPoint Designer, som du sikkert bruker hele tiden, for du lei av å sette boksene på riktig sted og så videre, den vil jo bli utvidet kraftig med funksjonalitet som gjør det enda enklere å lage og sette på plass riktig tekst og så videre. Jeg tror vi må ta dette her et nivå ned, for det helt klart to nerder som snakker med hverandre i denne podcasten i dag. Så la oss først gå til lesefremdrift. For de som ikke klar over det, så det et av de verktøyene som jeg mest imponert over.
Det er også et verktøy der du lar eleven få en leselekse. Du velger ut leseleksa, og så kan eleven, du kan enten ta ferdiglagde tekster som ligger i biblioteket i tjenesten, eller du kan lime inn dine egne tjenester, og så får eleven leseleksa som elever har hatt i alle tider, og så forskjellen her at eleven spiller inn en lydfil eller en videofil mens den leser inn leksa. Ikke noe nytt så langt. Men så kommer jo den kunstige intelligensen, som forteller om lesehastighet, hvilke ord du hopper over, hvilke ord du leser flere ganger, hvilke ord du leser feil, og uthever dette her. Og kanskje det mest spennende, du får jo longitude-data. Du får vite noe om leseutviklingen til både eleven og klassen som helhet over tid. Så detaljert må vi være, Kristoffer. Og hvis du skal være pedagogen og forklare hva presenter coach også, som du nevnte tidligere i PowerPoint. Ja, i PowerPoint så har du presentasjør, coachen, treneren din. Og når du setter på den, så kan du øve på å presentere. Det vil si at den sier sånn, hvis jeg sier, og så vil komme på en sånn liten beskjed om at hei, nå bruker du sånne fyllord, ikke gjør det. Og så kommer den da videre. Og han teller til og med hvor mange ører du sier, han forteller deg etterpå hvor mange ører du har sagt. Ikke minst hastighet på det du sier, så sier han sånn, hei, prat gjerne litt saktere, for nå du veldig engasjert, og du snakker alt for fort, og så kommer den da med tilbakemeldingen på det. Den tar også litt hensyn til temaer, hvor lenge du inne på de forskjellige tingene, i forhold til kulepunktene du har i PowerPointen din, og så videre. Så dette et verktøy som vi finner i PowerPoint, finner vi det overalt i PowerPoint? Ja, og nå gjør du det. I starten kom det først i online-versjonen, altså den som i en nettleser, og så kommer den også til skrivebordsversjonen etter hvert, for den oppdaterer seg mye saktere, slik at vi ikke skal laste ned oppdateringen absolutt hele tiden, selv om jeg synes det ganske ofte allikevel. Altså. Så dette jo et fint verktøy som eleven kan trene seg på egen hånd, for eksempel hjemme eller på grupperom, der den kan øve seg på å gjøre presentasjonen, får noen feedback i forhold til hva som kan gjøres for å gjøre den bedre neste gang, og så går kanskje eleven inn i klassen, foran klassen og foran læreren, og holder samme presentasjonen, men den har forsøkt seg å øve seg og fått kunstig intelligens feedback før den går til den virkelige presentasjonen. For øvrig, så denne lesefremdrift som vi har snakket om, det et verktøy som du finner i Teams under oppgaveverktøyet i Teams. Hvis du ikke har prøvd den, så anbefaler jeg på det varmeste at du går ut og prøver den. Den ble jeg i hvert fall skikkelig imponert av når jeg så den første gangen. Og der har det kommet noe mer nå, Kristoffer. Teams, ja. Ja, i Teams, jeg tenker på etter vi har lesefremdrift, så har det kommet et verktøy som på en måte kan hjelpe deg å Når du har lest en del ord feil, da, så har du fått et verktøy som kan hjelpe deg å trene på de ordene du har lest feil. Fantastisk. Så jeg husker ikke navnet på den i farta, men den tar jo da ut de mest frekvente ordene som du har lest feil, som du kan øve deg ekstra på. Som uttale og forskjellige høyder og ikke sant, alt det der med hvor du legger trykk på ord og sånne ting. Men det du nevner nå jo typiske eksempler på hva vi vil se veldig mye mer av. Og en av de tingene jeg har lyst til å trekke fram her for eksempel med disse coachene eller trenerne som på en måte kommer i læringsakseleratorene, hvis jeg skal prøve å oversette det. Det jo det at du, i stedet for å prate med et menneske som ofte tar lang tid, altså når du skal høre på noen som leser opp noe, så tar det veldig, altså det tar mye tid, men i stedet så kan du da gjøre det med en kunstig intelligens som gir deg en god del tilbakemelding allikevel, og det vil korte ned på tiden en lærer for eksempel bruker. I tillegg så det slik at det ofte lettere for en student å snakke til en maskin enn å snakke til en kollega eller til en medstudent eller hvordan det skal være. Så det senker terskelen for å prøve å øve. For man trenger ikke være på en måte redd for å gjøre ting feil. Du får bare en tilbakemelding, og så det greit, og så slettes det, og så prøver du en gang til og gjør det bra, så det blir litt som et slags form for spill. Hvor man da øver på de riktige tingene. Da. Apropos redd, så jo ikke dette et verktøy som kommer til å overflødiggjøre læreren. Alle dere som lærere og hører på denne podcasten, dere vet jo at tid jo den største utfordringen i norsk skole. Vi skulle jo gjerne brukt mer tid med hver enkelt elev. Men dette her, vi vet jo at elever lærer ved å få tilbakemeldinger. Og her det på en måte
vi setter in en A2-lærer in i klassen, men den kunstig intelligens som kanske kan komme på før, etter eller mellom interaktionen som vanligvis skjer med læreren. Man får en assistent som gjør noe av det som tar mye tid. På en måte så får eleven nå en personlig assistent som den så på en måte skal ha med sig til å diskutere med, til å spørre, som den kommer til å sannsynligvis ha med sig ved siden av seg resten av livet. Og helt til slutt i denne episoden så vil jeg jo fremheve en annen veldig viktig ting, Kristoffer, når disse tingene blir integrert i Microsoft 365. Det jo da første gangen vi lovlig sannsynligvis kan begynne å bruke ChatGPT-lignende tjenester for alle elever. For frem til nå har det jo vært problematisk å putte elever inn i tjenester med å registrere brukernavn og passord i tjenester som plassert i USA. Jeg går ut fra at alle skoler som har Word, Excel, PowerPoint, altså Microsoft Office, også har en såkalt databehandleravtale med Microsoft. Det ikke sant? Jo. Det har alle. Man må ha det før man får tjenesten, rett og slett. Ja. Så det hvordan man driver ROS-analyser og så videre på det. Det som så fint med det som skjer nå at man får denne nye funksjonaliteten integrert i det man allerede har med de samme forutsetningene for eksempel GDPR og personvern og hvor lenge det skal lagres og hvor det skal gå, hvor det skal ligge, skal det være innenfor EU, skal det være utenfor, ikke sant? Alle disse tingene blir ivaretatt. Og det jo utrolig behagelig for de som jobber med dette her for å tilgjengeliggjøre det internt i ulike organisasjoner. Og så vet vi som har jobbet med det digitale en stund at det alltid utfordrende å introdusere nye verktøy, kanskje litt mer for eldre enn for yngre, men det alltid en utfordring å introdusere et nytt verktøy. Så da det kanskje litt mer sikrere å være inne i verktøy man allerede sannsynligvis kjenner fra før. Da. Det jeg håper i hvert fall. Det får være den siste ordet i dagens podcast-episode. Takk skal du ha, Kristoffer, for at du ble med. Var hyggelig.